Hei sånn vloggmasjere! Velkommen til en ny episode av hashtag vloggmasj. Og i dag så skal jeg snakke om noe som kanskje mange spør seg selv om. For det er mange som sikkert lurer på det samme. Hvorfor ser man på Let's Plays og slash eller streams? Jo, jeg ser mye på streams og på Let's Plays, i hvert fall på YouTube. Det er litt for å få tida til å gå, og fordi at jeg synes det er spennende, og fordi at det gir et eller annet med underholdningen som i hvert fall en gamer liker å se på. Jeg er den personen som gjerne ser på streams i forhold til folk som jeg kjenner, eventuelt spill som jeg synes er morsomme å se på. Dette gjelder jo da følgende spill: Sims 4, Euro Truck Simulator, altså multiplayer-versjonen. Det gjelder også en del norske YouTubere som også streamer, som jeg har sett mye på før, og som jeg nå har begynt å se på igjen. Jeg har kan godt linke til et par Let's Plays og et par streams kontoer som jeg har i boks. Ja, jeg kan gjøre det i jeg lenker det til beskrivelsen her. For akkurat nå så ser jeg på en Let's Play som er filmet langt, langt, langt tilbake i tid. Dette er en engelsk, eller en utlandsk YouTuber som heter Wash12349. Jeg er litt usikker på navnet hans, men han heter i hvert fall Wash. Og han spiller et spill, eller spilte et spill som het Tomodachi Life. Tomodachi Life var et Nintendo-spill som kom på Nintendo DS, altså den der fine med to skjermer. Og jeg liker veldig godt det spillet, fordi at det er et spill som virket interessant. Selv spilte jeg det mye, faktisk, på min Nintendo, som jeg ikke har lenger. Men jeg spilte det ganske mye, og jeg vil nok si at jeg liker sånne spill og streams. Det er i hvert fall en av spillseriene jeg ser på. Jeg pleier også ofte å se mye på Eurotruck-videoer. Så pleier jeg ofte å følge med på Minecraft-videoer. Og jeg har vært stor fan av MS Hildur 90. I godt over 2 år, faktisk. Jeg vet det ikke høres mye, men trust me, det er mye for meg. Jeg kan i hvert fall linke til de kanalene som jeg følger mye med på, og som jeg ser mye videoer på, og jeg vet liksom ikke helt hva mer jeg skal si. For jeg føler liksom at å sitte og bable om andres Let's Plays, det er veldig vanskelig, for jeg har så mange favoritter jeg ser på, og jeg blir aldri lei av å se på dem. Jeg ser nesten på de samme om og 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 om igjen. Så i lengden kan jo det bli kjedelig, men jeg varierer veldig. Og streams, der går de gjerne i Truckers MP, altså den der Eurotruck-multipleieren som jeg spiller. Plus at det går veldig mye i andre streams også. Så lenge streameren er morsom å se på, så ser jeg på. For det er hovedkriteriet mitt, det er at streameren må være morsom for at jeg i det hele tatt skal gidde å se på. Men jeg runder det her nå, så ser vi sikkert i en ny vlogmasj-episode. Vi snakkes! Shalabais!